VR og AR har også kommet til Windows 10-verden. Vi skal se på to applikasjoner. Det første det er Paint 3D, som nå er integrert i Windows 10. Her kan jeg da lage en ny side, der jeg har mulighet til å tegne 3D-figurer. Så hvis jeg går her nå, så kan jeg tegne en 3D-figur. Og det du vil se, det er at jeg får nå muligheter til å rotere det produktet og ta det inn i andre sammenhenger. Det finnes selvfølgelig også veldig mye ferdiglaget innhold i denne verden. Så hvis jeg for eksempel her har jeg en hånd, og så velger jeg å trykke på den hånda, og så setter jeg den inn, det er riktig nok i samme bilde, men også den kan jeg da rotere rundt. Så i praksis så kan eleven lage sine egne 3D-modeller her i Paint 3D. Og det som gjør det veldig spennende, det er hvis vi åpner visningsprogram for 3D, som også er innebygget i Windows 10. Så når vi går inn her, så kunne vi ha hentet inn ferdige bilder fra Paint 3D. Det velger jeg å ikke gjøre nå. I stedet så skal jeg vise dere her noe i forhold til blandet virkelighet. Jeg må la datamaskinen få lov til å bruke kameraet mitt, og det dere vil se her nå, det er at jeg har et objekt, en veps i dette tilfellet, som skal nå plasseres oppe på hodet mitt. Jeg kan zoome inn og ut, og som dere ser så har nå valgt å sette seg fast på hodet mitt, og nå kunne jeg tatt et bilde og lagret det. Jeg kunne også latet som hvis jeg laget en film her. Ja, jeg er da David Attenborough, og jeg er nå funnet en kjempe norsk veps, og så videre. Så lager man da kreative videoer med, mens man har dette koblet til hvordan det mørkt er. Og man kan velge størrelser, og man har selvfølgelig tilgang til det samme 3D-biblioteket her som i Paint 3D. La oss for eksempel gå inn og hente en dinosaur som er veldig populær. Det tar litt tid. Der er den på plass. Og her er dinosauren gående, og vi kan dra denne rundt på denne måten. Og det finnes også flere versjoner av den. Her ser dere at den gjør forskjellige ting, som er da ferdiglagde animasjoner fra de som har lagd denne animasjonen. En veldig, veldig kjapt visning av at det faktisk nå også er mulighet med AR, også hos Windows 10.